Kjære alle fine folk på Eik sykehjem. Vi har lagt bak oss et spesielt år, hvor fokus stort sett har dreit seg om covid-19 og smittevern. Jeg vet jeg har vært mange tunge stunder, hvor vi alle har vært redde for at smitte skulle komme inn på sykehjemmet vårt. Heldigvis har ikke det skjedd. Og grunnen til det er at alle ansatte har vært lojale til vedtatte retningslinjer, nitid opplæring i smittevern, vilje til gjennomføring og iverksetting av alle tiltak. Vi har mast og mast om loggføring, vask av berøringspunkter, bruk av munnbind, holde avstand, sprite hender, ikke møtes osv. Hele denne tida har dere som har arbeid i avdelinger og i dagsentrene, vært opptatt av pasientenes ve og vel, og sørge for aktiviteter, ivaretakelse av pasientsikkerhet og annen oppfølging, dag som natt. Pårørende har vært viktig for oss i denne tida, da besøk har vært veldig begrenset. Dere har lojalt fulgt opp alle retningslinjer for henting og bringing, alle mulige spørsmål, og stått i striden når pårørende har vært uenige i våre retningslinjer. Jeg vet at mange av dere har unngått sosial kontakt på fritida, nettopp for å unngå å bli smittet, og dermed smitte pasientene på sykehjemmet. Dere har sett mindre til lederne deres. De har ikke fått lov å vandre rundt i avdelingene sånn som de pleier. En stor takk til hver og en av dere. Takk til kjøkken, vaskeri, frisør og fotpleier. Alle gir omsorg på sitt eget vis. Takk til tjenesteledere, legen vår, John, Elisabeth og Line. Og jeg henger på vaktmester Astle og assistent Raimond og alle renholdere. Da tror jeg ikke jeg har glemt noen. Alle har vist samhold, positivitet og vilje. Som sykehjem står vi støtt sammen. Vi har opplevd dette året at vi ikke har hatt frihet til å gjøre som vi vil. Og det har vært en spesiell opplevelse for oss alle sammen. Men jeg tror at alt som har skjedd også har ført oss mer sammen. Vi er blitt mer opptatt av hverandre, og vi passer på hverandre. Jeg er utrolig stolt over hver og en av dere, og sier med dette tusen, tusen takk for den jobben dere har gjort, og som jeg vet at dere vil fortsette med, enten vi har covid-19 eller ikke.